Hei, og velkommen tilbake til episode 2 av Gjettorama, programmet hvor deltakerne må gjette seg fram til riktig svar. I dag har jeg med meg Kong David. Hanne. Og Jim. Hallo! Velkommen, velkommen. Takk skal du ha! Tusen takk! Takk at jeg fikk komme! Det er godt, skikkelig langt å komme hit i dag. Så første episode er Gjett hva. Jeg kommer til å vise masse bilder jeg har lagd med Dali. Og så skal deltakerne skrive ned på hvert sitt whiteboard hva de tror, hvilken prompt de tror jeg brukte. Yes. Så da kan vi rett og slett bare starte med en gang. Jeg er klar. Er vi startet? Da har vi startet. Hva tror dere? Hva tror dere denne var? Interessant. Altså, det er jo en hund da, i, hva er den? Er det New York Empire State bak i det? Hvordan kan du si at det er en hund? Ja, hvordan kan du ikke si at det er en hund? Men, hva heter det? En korg? Nei, du ser på, jeg ser på den her da. Jeg slutter å snakke med hverandre, bare skrive hva dere tror svaret. Jeg er klar. Da kan vi starte fra venstre og vise hva du tror svaret var. Jeg tror at det er jo bestemor sin hund. For den ligner veldig på den jo bestemor hadde. Jeg tror dette her er verdens største corgi i New York. Jeg skal have corgi i New York. Får vi se, får vi se. Det er verdens største corgi, så da må poenget gå til Hanne. Yup, get owned! Ja. Så det er ett poeng til Hanne. Tusen takk. Ja, det er den beste musikken jeg har. Neste bilde. Ok. Hvordan David, da kan du vise det først? Jeg skal have dyr som har konsert for en barneskoleklasse. Ok. Ja, jeg skrev alle dyrene i bondegården har konsert i barnehage. Ok, ja. Ok. Og Jim? Ja, jeg skrev en hane som synger for hønene sine. Men jeg tenkte at høne... Jeg visste ikke om høne var med en N eller to N. Så ja. Ja. Det er bra tippet. Ja. Okay. Jeg var egentlig ute etter at dere skrev hvilke dyr som var på skjermen. For en bjørn, en kanin, en rev og en kylling i et band. Ja, men de barn er litt misledende. Men jeg har liksom alle dyrene i bondegården. Ja, da får se din igjen nå, David. Ypte begynte å viske, men det står dyr som har konsert for en barneskoleklasse. Da får vi nesten sa sin... Jeg er jo både hane og høne. Vet du hva? Jim, du får poeng, siden du skrev et av dyrene, så det er greit. Ja, det fører, det fører. Okay, du skal ha det så spesifikt, altså. Neste bilde, det er slik ut. Futuristic. I like it. Oi, herregud. Hanne, du kan vise svaret til først. Dette er jo helt tydelig filmhistorien gjennom tidene. Ok. Hvordan kan du si det? Ja, for det begynner med noe litt sånn shitty greier nedi der, og så blir det bare romskip og sånn borti der. Men så er det kamera hele veien, sant? Så det er jo liksom, de går gjennom tidene, sant? Mm. Ja, det er din tolkning. Jim, hva er det du? Det er min tolkning. Ja. Hva tror du? Jeg har skrevet personer i oransje dusjkabinett. Nei, dusjslåbrød. Jeg ser to stykker i oransje. Det er flere folk i dress. Ja. De er sånn hunde sikker på det. Ja, men det var dem jeg valgte å fokusere på. Det er din tolkning. Det, ja. Okay. Det er din tolkning. Hun er vunnet. Jeg skal BSTV sine produksjoner i fremtiden. Så vi viser sånn produksjonssted. Ja. Spørsmålet er, har vi sånn oransje slåbrød? Men du kan jo kjøpe en, og så kan du være en av dem. Men svaret? Er det filmsett av et filmsett av et filmsett? Oi. Så jeg tror nesten poenget må gå til han. Yes! Ja. Gå på nevnt film. Tusen takk! Så det du sier, det er kanskje sånn. Den er litt lettere, kan du? Ok. Da kom David først. Jeg skal bare operan i Sydney i fremtiden, jeg. Ok. Ja. Hanne? Dette er operahuset i Sydney i miniatyr. Form, jeg tror jeg skal ha feil, med noen palmer på siden. Ok, interessant! Og Jim, hva skrev du? Jeg skrev huset mitt om 15 år. Jeg må si, jeg liker svaret ditt best, men det som, takk skal du ha. Men det som treffer best, det er jo operahuset i Sydney. Åh, er det Lego-set? Men, jeg kunne ikke si det. Lego-set, det er jo miniatyr. Jeg tenkte miniatyr. Det var Lego. Det er jo så gjerne britt. Jeg skulle skrevet det. Da må nesten poenget gå til Hanne. Ja da! Hanne, altså. Hanne er utrolig. Dere har ikke sjans. Hanne er i ledelsen. Bare vent. Og det siste bildet ser slik ut. Her skal jeg okay. Leste. Ja.
Da kan vi starte med Jim, tenker jeg. Ja, og jeg skrev min forrige lærer i norsk. Okay. Ja, han så sånn ut. Han så firkantet. Ja, han var litt firkantet. Han hadde suttet lenge og lest i de bøkene. Okay. Det var jo noe der jeg kommer ut fra. Hanne? Dette er amerikansk propaganda på 40-tallet hvis det hadde vært i Minecraft. Nei, den er fra forrige gang. Hallo. Og David? Politisk kampanje på Minecraft. Det er Onkel Sam. Onkel Sam? I Minecraft. Er det han onkel? Oh, ja, det er for så vidt amerikansk propaganda, men det var litt veldig mye. Jeg lurer på hvem søren. Jeg skulle jo skrevet han Onkel Sam. Det har jo en onkel Sam. Jeg mener, det er politisk. Det er politisk. Og det er en kampanje. Men det er jo amerikansk propaganda fra før. Den plakaten er jo... Nei. Hallo! Ok, jeg synes dere to skal ta steinsakspapir, mens jeg får poeng. Ja, men da vinner hun, da er sikkert deg også. Best av en. Hvor mange liv? Best av en. Steinsakspapir! Nei! Yes! Thank you! Har David med poeng der. Og det var slutten av runde 1. Hanne er i ledelse med 3 poeng, og like bak er Jim og han David med 1 poeng hver. Takk skal du ha. Let's go! Dette er veldig bra produksjon. Neste runde er Gjett hvem, hvor jeg kommer til å ha en kategori på toppen her. Og så er det 16 forskjellige ting innenfor kategorien. 8 er riktig, 8 er feil. Og vi går en etter en, hvor de skal tippe hvem som er riktig. Ja. Vel, Meryl Streep har vunnet Oscar. Det heter jeg. Og det er riktig. Veldig bra. Så da er det et poeng til deg. Leonardo DiCaprio, han har vunnet en for The Revenant. Oi. Ja. Du sa DiCaprio? Ja. Det er korrekt. Veldig bra. Jim, hvem er det du sier? Ja, det var folk som hadde vunnet Oscar. Korrekt. Ja. Jeg ser jo han der, Will Smith, han liker jeg. Han tror jeg har vunnet Oscar. Så du vil si Will Smith? Nei, jeg sier da Johnny Depp. Johnny Depp. Ja. Det er dessverre feil, så ingen poeng til deg. Tilbake til han, David. Jennifer Lawrence. Det er riktig. Ok, da sier jeg... Heath Ledger har vunnet en Oscar. Rest in peace. Det er også riktig. Tilbake til Jim. Ja, jeg ser jo at han Charlie Chaplin er satt opp der. Han var jo utrolig flink. Mm. Så da sier jeg Tom Hardy. Tom Hardy er ikke vunnet, dessverre. Så ingen poeng på Jim. Tilbake til Kong David. Jeg er litt usikker, men jeg tror Robert Downey Jr. Han har ikke vunnet, men han er nominert til årets. Jeg sier Scarlett Johansson. Scarlett Johansson er også feil. Shit. Jeg ser at han Robert De Niro er, men jeg tar han Robert De Niro. Det er riktig! Ja, bra, Jim! Poeng til Jim. Vær så god. Jamie Lee Curtis. Nei, ikke ta han! Det er riktig. Da sier jeg Samuel L. Jackson. Ja, bra. Ta han. Det er feil. Ja. Da går vi tilbake til Jim. Hva tenker du? Ja, jeg ser jo at han Will Smith enda er der. Mm. Så da tenker jeg at jeg skal ta han Machine Gun Kelly. Det er bra, Jett. Men det er dessverre feil. Bradley Cooper. Ikke ta han, han skulle jeg ta. Det er dessverre feil. Da sier jeg Will Smith, for grunn av han vant en Oscar mens han slappet noen i trynet. Det er helt rett. Ja da! Ok, Jim, det er 50% sjanse for at du får rett her. Ja. Da ser jeg jo at han Charlie Chaplin er der. Mm. Så da går jeg jo for når han... Jeg går for han Charlie. Og det er rett. Ja! Veldig bra, Jim. Åh, nå ble jeg glad. Så da, etter denne runden, så er Hanne i ledelsen med 6 poeng. Han David rett bak med 4, og Jim rett bak der med 3 poeng. Da, del 2 av runde 2. Nå skal de gjette steder i Norge. 8 av disse er ekte, 8 av dem er noe jeg har kommet på. Så da kan vi starte med Jim, siden du er bakerst. Ja, og da tenker jeg jo at vi går for det fineste navnet. Mm. Så da går vi for fitteplassen. Fitteplassen, den var finnen. Skal man si fitteplassen eller fetteplassen? Det er dessverre feil. Nei! Det er ingen poeng. Ja. Og David? Helvete.
Ikke bannes her. Helvete. Det var den eneste jeg kunne. Helvete er riktig. Nå er det et ekte hjerterame her. Jeg tipper at Fisebukta er et sted i Norge. Fisebukta? Fisebukta, det er helt oppe. Ja, dere må peke hvor de er, for jeg vet ikke. Ja, oppe der. Åh, oh, det er riktig. What? Ja. Det er faktisk vildt. Nå har jo dem tatt sikkert de to rettene. Ja. Og da tipper jo jeg at det ikke er Fisebukta og helvete. Eller dem er tatt dem. Og da ser jeg jo at Prompeåsen kanskje er det. Men jeg går for Fittebua. Fittebua? Ja. Det er nei. Også feil. Ja. Ikke bare... altså... Jeg tenker at pungen. Pungen? Det må det være. Det er også feil. Ja. Seriøst? Jeg er veldig glad for at dere kan ta feil. Jeg bor i pungen. Du har kommet til å ta feil nå. Cutting down the options. No. Jeg tror at Skukkehullet er et sted i Norge. Det er riktig. Ja. Har du vært der? Nei, men nå har jeg lyst. Ja. Og da ser jeg jo at Kjerringreva enda er der. Men jeg tenker at jeg skal gå for runken. Runken. Det er riktig. Ja, ja. Det er veldig bra. Ja. Jeg føler at sånn, det nærmeste jeg kommer til noe som gir mening, er kommeplassen. Jeg bare føler at det kan være et sted. Er det der man skal... Ikke komme Åsen, altså. Men er det der man skal komme? Eller skal man... Nei, jeg går for kommeplassen. Så... Det er feil. Tuller du med meg? Okay, vet du hva? Da tar jeg double back. Kommer Åsen. Hvis det er riktig nå. Det er også feil. Her ser jeg jo at spermbanken ikke er tatt. Mm. Så jeg tenker at jeg skal gå for... Jeg går for spermbanken. Det er riktig. Det er et ekte sted. Ja. Spermbanken. Ja, dit har jeg lyst til å dra. Med kjæringa. Kjæringa, nå drar vi til spermbanken. Sikkert koselig tur det. Ja. Kom, David. Faen, Søle. Det må være riktig. Kom an. Ikke noe bannes her. Yes! Det er riktig. Åh, nå er vi to igjen. Ok, greit. Da tror jeg at... Kjæringsreva. Det er også riktig. Ja! Det er bare en igjen nå. En riktig igjen. 25% sjanse. Jeg ser jo at sæd føler ikke tap. Og jeg får jo lyst til å ta deg. Men jeg tenker at jeg skal gå for... Prompeåsen. Det er dessverre feil. Nei. Ja. Jeez. Ok. Yeah. Jeg tenker vi går for runkebua. Yeah. Det er dessverre feil. Ok, nå kan jeg ta siste. 50% sjans sammen. Jeg kan ta, er det sædhullet, eller er det sædingsklubben? I hvert fall noe med sæd. Det må være sædhullet, kanskje være sædingsklubben. Du går for sædhullet? Ja. Det er dessverre feil! Er det sædhullet? Ja, jeg hadde jo egentlig tenkt å gå for sædhullet, men den tok jo Hanne, da. Mm. Så da velger... Nei, nå er det ikke noen andre tatt. Da må... Ok, da må jeg ta denne sædklubben, da. Og det er Elvis Blei, for det er riktig. Wow! Så etter runde to, så er Hanne i ledelsen med 9 poeng. Von David... Nei, det er faktisk delt andreplass igjen mellom Jim og Van David, med 6 poeng hver. Nå videre til siste runde. Jeg gleder meg. Så bra, Jim. Jeg også gleder meg. Videre til siste runde. Den var fin. Takk. Ja, siste runde. Dette er den avgjørende runden, og her, hvis jeg får riktig, så er det 10 poeng. Hvis vi får feil, så er det -10 poeng. -10? Mm. Hvorfor er det så slemt? Fordi det er make or break. Dette er veldig viktig. I runde 3 så har jeg gått inn på hver av deres Facebook, og jeg har funnet noe jeg synes var interessant. Så han Johan David hadde Facebook i 2003? Det vet jeg. Men det står så. Ja. Og dere skal gjette ting og tang om, eller hva jeg fant på Facebook. Så Jim, du skal da gjette hva lærte han David i 2003? Lærte han å snakke? Lærte han å svømme? Eller lærte han å gå? Hmm. Det der var ikke helt enkelt. Nå må jeg jo bruke alle mine små og grå til å finne det ut. Det er 2003. Han var, da tenker jeg at han lærte seg å svømme. Det er et annet svar. Ja. Det er korrekt. Det er veldig bra. Hva er det du har?
10 poeng. Ja, it's not giving pakke. No, it's not giving. Og nå fikk jeg altså 10 poeng. Ja. Ja. Så da har du 16 poeng. Ja. Nå leder jeg. Takk skal du ha. Vær så god. Pån David. Ja. Hva følte Hanne seg 24. januar 2014? Hva gjorde du da? Følte hun seg glad? Følte hun seg forbannet? Eller følte hun seg syk? Oh my god, Anne! Ja, 2014, da var du 13. Da tror jeg at du følte deg... Jeg følte seg glad. Jeg følte det var sånn typisk sånn ting. Liksom, sånn, jeg føler meg glad nå. Så jeg sier jeg følte seg glad. Du sier glad? Ja. Eller du, kan, eller du mener du kan svare, Anne? Vil du... Jeg er ganske sikker på å huske hva det var. Vil du svare, Anne, så vil du... Jeg tror det var at jeg følte meg syk. Hun følte seg syk. 5 kommentarer. 2 likes! 10 minuspoeng. Ja. Og David, du er sist. Og Hanne, nå er det make or break. Dette er veldig viktig at du får rett, hvis du vil vinne. Hvem møtte Jim da han var i militæret? Ja. Det er jo et spennende spørsmål. Møtte han Kong Harald? Møtte han Jens Stoltenberg? Eller møtte han Aksel Hennig? Kan jeg spørre hvilket år du var i militæret? Det var jo da jeg for inn i militæret. Når var dette? Det var jo på 2000-tallet. Ok. Det er all hintet du får, tydeligvis. Det var på 2000-tallet, ok, greit. Jeg tror at når Jim var i militæret, så møtte han Jens Stoltenberg. Ja. Ja. Please. Han møtte kongen. En hyggelig tid! Minus 10 for Hanne. Etter å lede hele, hele Gjettorama, så stjeler Jim seier. Må ikke jeg kjekke på det bildet her? Jim vant! Gratulerer, Jim! Da vil jeg rette med takk til mamma og pappa. Hold meg bare arbeid! Takk, mamma og pappa, at dere lagde meg! Åh, det er sjokkerende. Ja, gratulerer Jim med seieren. Du får ta en liten side-stance, ja. Og så får vi andre vinke farvel for denne gang. Ha det!